Noen ganger så har jeg indoktrinert elevene så mye at når jeg spør hvem er Norges mest kjente forfatter, så sier de Joe Nesbø. Da blir jeg veldig fornøyd. Men det kanskje ikke er riktig. Harry Hole har vært mitt prosjekt, eller mitt hjertebarn, så lenge jeg har vært guide. Og det er siden 2011. Da fant jeg ut at jeg ville lage noe som var litt annerledes enn det som de andre guidene gjør. Og på en måte var det Harry Hole som kom til meg. Vi har blitt veldig gode venner i løpet av årene. Det slår meg litt. Den tredje tur som vi skal lansere nå, når som helst, det baserer seg bare på snømannen. Jeg synes det er veldig kjekt å ha med folk inn på tinghuset. Fordi dette er på denne turen, Harry går vest. Det nærmeste vi kommer arbeidsplassen til Harry. Og det er en scene i en av bøkene hvor han faktisk er vitne i en liten sak inne i rettssal 719. Det meste arbeidet hans foregår jo nede på politistasjonen, men det er på den andre turen. Vi kommer ikke så langt i dag. Selv om jeg selv er veldig ivrig på at nå er filmingen begynt, så har ikke folk flest fanget opp det. Jeg tror det kommer en helt ny Harry Hole-bølge når neste bok kommer, og når filmen slippes i 2017. Her kommer de til å ta mange scener fra filmen om snømannen, og for dette er et svært viktig sted. Det er her Harry trekker seg tilbake for å være i fred. Men det er også her han har hemmelige møter, og til og med utveksler våpen. Vi kjenner personligheten hans. Vi har møtt ham før. Vi kjenner ham fra filmer, vi har møtt ham på gaten, han er vennen vår, eller venn til faren vår. Ja, det er det jeg mener. Vi kan på en måte kommunisere med ham, vi skjønner ham. Hva tror du? Jeg er i hendene av eksperten her. Vi må vente og se. If Harry's at home, maybe he can give us a cup of coffee. I think his neighbors is home at least. Yeah, number 5. Harry Hole, can you see it? I see it, yeah. Yeah, please ring the bell. Maybe twice. You better come and ask. Hello. Hello, good evening. I hear that you ring the bell of Mr. Hole. Yeah, we're searching Mr. Harry Hole. Yes, but he isn't at home today. Are you sure? No, yes, I'm quite sure because he went out together with this film people. Is he with the film team? Yes. Oh, so. You know, one of your colleagues are coming next week. Yes, I heard so. Yeah, so maybe tell Harry that that would be nice if you could try to be at home then. Det er jo min tolkning av Harry Holes verden. Jeg kan ikke gjøre det på en annen måte, men jeg har lovet å være lojal mot bøkene. For jeg legger ikke til, og jeg trekker ikke fra. Nå er dette blitt et fast innslag i denne byen. Turene går fast hver eneste tirsdag hele året. Uansett vær og føre. Og det er veldig hyggelig. Ingen tur er lik den forrige.